Hilde, hva det du har dratt i gang her i Valdres nå? Vi har dratt i gang Urkraftfestivalen i Valdres. Det en festival hvor vi jobber med energi, og vi jobber med utvikling av egentlig oss selv, men også alt det som i naturen. Så det det vi driver med her. Ja, Toril, dere vil ingen noe vondt. Vi vil ingen noe vondt. Vi vil at alle skal få lov å kjenne seg sterke og frie. Og det det vi holder på med her i Urkraftfestivalen også. Frihet og kraft og glede. Ja, Valdres liksom sanserike her i landet. Så det noe dere kommer til å fortsette med? Ja, altså nå jo dette et sånt prøveprosjekt da, som vi har. Men allerede nå så det liksom flere som nesten melder seg på. Til neste år. Så jeg regner nok med at det kommer til å komme. Ja. Dette noe som godt, og som veldig, veldig mange burde vært med på. Ja. Det her, det en velværshelg, Viken. Det viktigste mennesket som her, det deg selv. Og det at du opplever deg selv som det vakre vesenet du var. Det det som hele kjernen, egentlig, for deltakerne. Ja, da det bare la de underjordiske holde takt, og så får vi gå opp i antasje til guttene der og danse litt med de da. Ja, altså, nå må jeg bare si det at vi har Einar Selvik på repertoaret i kveld, og han jo en av Norges aller, aller desidert beste urmusiker, vil jeg si. Han har Vardruna, og han har også gjort musikken i Vikings i den serien som går på TV. Så han virkelig en opplevelse, og vi bare gleder oss.